har fått inn en ny håndvask som jeg vil vise dere. Den håndvasken den har jo hjul, så den kan en enkelt flytte. Tanken er på 20 liter med fulle vann på her. Den har eget håndtak, så vi kan løfte den litt. Pumpa, den er i den her nede, der pumpa med foten. Avløpet renner jo ut i den slangen her. Når jeg pumper her, så kommer det vann ut. Her kan vi henge håndkle. Her har vi en såpedispenser. Og der er det plass til 3 liter med såpa. Bruker det enkelt. Pumper sånn. 1, 2, 3. Så hender det inne.